Ja, da endelig da, 3 poeng. Endelig 3 poeng. 3 poeng som jeg synes smaker godt. Jeg synes vi er en god første gang. Første gang er bra. Vi tenker likt, handler likt og spiller sånn som vi har blitt enige om. Det var litt fokus inn mot matchen, at vi mot Valdres på en måte gjør de tingene vi er enige om. Og da ser det bra ut. Nå er 11 stykker tenker likt. Mens når vi spriker som vi gjør mot Oldenborg, så faller vi gjennom. Å sette ord til handling, og det synes jeg vi gjør veldig bra i første gang. Da, vi spiller god fotball, jeg synes vi forsvarer oss godt. Vi henger bra sammen som lag. Andre gangen blir en vanskelig affære. De kommer med nebb og klør, fighter alt de kan. Og det blir oppstykket spill, det blir tidligvis litt småstykt spill, og det blir dommeravgjørelser som blir diskutert, og det, og så videre og så videre. Det blir høy temperatur. Men det er også noe vi prater om. Vi synes vi har bra kontroll på temperaturen. Vi synes vi har bra fokus på det vi skal. Og så er det sånn strukturmessig, så blir vi sprikende, så vi blir litt mer på det jaget. Der kan vi ha litt mer ro. Men som jeg sa, om vi lykkes med alt vi gjør i andre gang, så står vi sammen, som jeg mener, for vi fighter som F. Og da om ikke ting går på skinner, så kjemper vi inn den kampen. Ja. Vi kjemper inn den andre gangen, holder nullen, og ror den 2-0 greit i land. Så som jeg sa, det var en seniorfotballkamp. En ordentlig seniorfotballkamp, hvor vi måtte få fram kassa litt, og det synes jeg vi gjør på en bra måte. Ja. Så fornøyd i dag, og 3 gode poeng å få med seg, og litt, kan se litt oppover på tabellen, i stedet for bare å se nedover. Så det gjorde godt. Ja. Det var fortjent for gruppa. Det hoppet jo faktisk fra 10. til 6. tror jeg. Jeg tror vi går på 7. Så vidt jeg vet, men ja, nei, jeg sjekket, men ja, det er liksom uvisst. Det kan vi jo se. Men det er så tett, vet du. Det er tett, men akkurat den plasseringen får noe bli som blir, men også prestasjonen er bra, og vi fighter, og vi gjør ting vi skal, som innad i gruppa, det er jeg veldig fornøyd med. Så jeg er selvfølgelig fornøyd med at vi tar noen poeng vekk fra noen bonderør. Nei, og som publikum så ser vi at i dag så er det litt mer sånn guts i det. Gutta gir det de kan gi, og da blir det fotball. Ja, vi pratet litt på å finne tilbake til Valdres, og det er klart at det var en ekstremt god kamp, men også om vi ikke er der kvalitetsmessig, så er vi der kollektivt og innsatsmessig og sånne ting. Det er sånn som skal ligge i bunn, og når det ligger i bunn, så er vi vonde å møte. Ja. Så, nei, altså, jeg er godt fornøyd. Ja, nei, men det er vi jo. Bra. Alle vi som stilte i dag. Ja, bra. Ja. Nei, men gratulerer, og så får du banke inn i huet på gutta at det er dette som gjelder fremover. Det er dette som gjelder. Det er ikke noe vis å prøve noe nytt nå. Nei, jeg er helt enig. Flott. Yes. Ok, hei. Hei.